Neste jeg skal ønske velkommen opp på scenen, det er en, både en raus samfunnsengasjert kvinne. Hun har ansvaret for hele Oslo by, og ansvaret for at det er en god og trygg by å bo i. Og har kanskje skjønt det at da er det en innmari lur investering å drive med forebygging. Ta varmt imot Oslos ordfører, Marianne Borgen. Ja, det var det. Først har jeg lyst til å si tusen takk fordi jeg har fått lov til å komme. Og gratulerer til deg, Rita, som jo både har et eget personlig jubileum, men også har et jubileum med det du har bygget opp. Jeg synes at jeg må jo først og fremst si hva retretten betyr for byen. Ikke sant? For det er jo sånn at retretten er en viktig bit av det tilbudet vi har i Oslo, som jeg er veldig stolt av. Og jeg tror jo på at vi trenger et mangfold innenfor dette feltet. Og det som jeg har blitt så imponert over før, lenge før jeg ble ordfører, så har jeg hatt noen kontakt med Rita og vært på retretten flere ganger. Og det er noe av det som jeg blir veldig, det som jeg blir så slått av og imponert over, det er jo den frivilligheten som ligger i bånd. Den kunnskap som ligger i bånd ved selvhjelpstenkning, sånn som jo ligger i bånd her. Og den varme som ble sagt her i stad, som kommer når du kommer inn på retretten. Grunnen til at jeg har hatt en del kontakt med retretten er, som du sier, at jeg har jobbet i over 30 år med barn og barns rettigheter. Og der har jeg jobbet veldig mye med barn som har vært utsatt for vold og overgrep. Og barn som også har hatt foreldre som har hatt et rusproblem. Så det er fra den kanten jeg har stort sett sett det arbeidet som retretten også har bidratt til. For det er klart at bak en del av retrettens deltagere, så ligger det ofte store familier. Derfor så har jeg vært opptatt av, også veldig imponert over det arbeidet som retretten også gjør i forhold til pårørende. For barn er jo i stor grad også pårørende. Så det å bidra til at folk ikke får et rusproblem, eller klarer å komme seg ut av et rusproblem, eller klarer å komme seg ut av fengsel uten for mye store problemer. Noe som da retretten gjør i jobber på flere områder. Det bidrar også i stor grad til at mange barn får det bedre. Ikke sant? De får kontakt med familien sin, de får kontakt med foreldrene sine på en helt annen måte. Så sånn sett så har jeg fulgt retrettens arbeid gjennom mange år og blitt imponert over det jeg har sett. Så dette er ikke bare viktig for dere som jobber i retretten. Dette er viktig for byen, for tryggheten i byen, og for det brede tilbudet jeg mener at en by som Oslo skal ha. Så flott. Da har vi dette på, da har vi filmet dette. Ja, det er veldig flott. Dette her er viktig, så du får sikkert lov til å bruke det mot den igjen hver sammenheng. Ja, og da kan jeg samtidig også si, så du har enda litt mer på tape, at jeg lovte også å hilse særskilt også fra helse- og sosialbyråd Inga Marte Torkelsen, som dessverre ikke kunne komme hit i kveld, men jeg lovte på å tro at jeg skulle hilse både personlig fra henne til deg, men også til retretten som så da. Så da har du også byråden med på laget. Vi har jeg har egentlig lyst til å spørre deg hvordan det står til i byen vår. Går det den riktige veien, eller hva? Ja, hvis du tenker spesifikt i forhold til rus og rusproblematikk, så er det klart at det vi jo vet er at i mange deler av byen så er det mindre rusproblem blant ungdom enn det kanskje var for noen år tilbake. Så det er en del ting som går bedre, men dette er jo det å drive rusforebyggende arbeid er jo kontinuerlig arbeid. Det er liksom ikke sånn at man nå kan si at nå har vi kommet litt i mål. Nei, vi kommer sannsynligvis aldri i mål. Så man må hele tiden jobbe med det, og nå er vi jo inne i en tid som du sa i sted, og at nå begynner det å bli sånn julestemning, det var julestemning her på scenen. Og jeg har vært rundt i byen i dag og tent en del med juletrær, så det er veldig mye sånn julejul i byen. Og det er jo nettopp den tida hvor disse tingene blir så innmari viktig. For jeg har også truffet gjennom mitt yrkesaktive liv mange barn som gruer seg til jul. Og de gruer seg innmari til jul.
Og det ikke fordi de redd for julenissen. Det bare fordi de opplever at mange voksne i familien, det være seg mamma eller pappa, tante eller onkel, eller til og med bestemor eller bestefar, drikker så mye at de føler seg så annerledes enn det man er vant til. Og det kjempeskummelt. Så det, derfor så denne tida nå, fremover, veldig viktig å snakke om disse tingene. Snakke om at foreldre og voksne, og det gjelder besteforeldre, og jeg ble bestemor selv, så det gjelder oss alle at vi passer på vår alkoholbruk i de store høytidene. Og egentlig så burde nok barn sluppet at vi drakk i det hele tatt når det gjort. Jeg tror ikke at vi kan komme tilbake til forbudstida i Norge. Det tror jeg ikke. Men vi kan jobbe mer med å få folk til å skjønne at det må være en tak på hvor mye du tar i deg. Slik at du i hvert fall klarer å oppføre deg sånn som barn føler som trygt. Og det jo stort sett å være edru, vil jeg tro. Tusen takk, Marianne. Det viktig. Nå det første søndag i advent, og nå har vi også fått noe vi kan snakke om på søndagsmiddagene fremover også, og kanskje vi skal la Drammen stå også på Jylland. Ja, jeg synes det. Og jeg synes fortsatt at vi har et ganske stort problem i Norge i forhold til å akseptere at folk ikke drikker. Ja. Jeg merker det selv. Jeg får stadig spørsmål på hvorfor jeg ikke drikker, og at jeg når jeg ikke kjører bil. Så, ja, nettopp. Interessant. Nei, altså, ikke sant? Det blir servert i så mange sammenhenger. Og jeg tror at man skal i hvert fall skape en mye større grad av aksept for at det helt, du en like kul person å ha på fest, selv om du ikke nyter, eller drikker, eller misbruker.